skal få flere kulturinnslag i løpet av disse timene vi skal være, et par timers tid. Og det blir også en film som noen har sett, men de fleste har nok ikke sett den. Også, det er vanskelig å ta inn over seg, både som enkeltmenneske og familie, som gruppe, samfunn eller nasjon. Tilbake kommer altså en befolkning som har ribba for alt. Og så hadde i stor grad hadde posttraumatiske trauma, posttraumatisk stress. Det materielle og økonomiske, altså den materielle og økonomiske nullstillingen. 34 og hun har i 37. Så jeg blir bare snorbrukt født i 1940. Så jeg synes nesten at det nesten man kan ta 10 sekunder. Hvordan tok foreldrene dine det? Det er klart det tok. Jeg hadde jo en far som var glad om jeg gikk til det. Så vi omlagde det, så det var jo en del folk i Tømmervika som var rødt unge. Så jeg og broren min som i dag ikke lever, han var et av andre som er. Vi gikk over fjellet for å få ned der, for dem. Det var andre som var der, de hadde tømt i genetikk. Samme sover de. Så om natta så hoppet han opp og i full stilling bakom køya. Og så skrøt han liksom, han luftet liksom, der natta. Ja, det var vold i blodet på han, den Narvik-floden. Så det eneste jeg husker i startfasen, for det var jo ikke store karl, men. Og vi bygde også innsmett for dyra. Men det viste seg det at når vi skulle hente dyra nede ved veien, så var de skottene alle sammen. Da lå de ute til fjøsen. Og det var ikke. Når vi skulle gjøre med fjell, så det var mye tvil. Men de bestemte seg om det, for han ikke var lett etter. Tok han da oss med ned, og så hadde jo Fryde damen da vi kom, for han var begynt å lete etter oss, og hun er slappers dame som skulle se etter oss. Og det var mamma selv, hun var jo helt fortvilt. Men det endte jo godt da. Og det første gjelder han av i Nixen, husker man regjering av resten med båten og etter det. Ja, så sier jeg, husker du en del? Ja, men husker du og bror din vandret opp igjen av Storbata i Tromsø, og der møtte jeg dere, sa han. Og det var han som hadde tatt oss med. Jeg skrek ut min smerte ved alt for stor seng. Jeg ville ta toget, men mitt tog hadde gått. Og barndommen gikk fra hushjelp til hushjelp. At de ikke var bor. Men det hjelper til, det er ikke godt å si. Men vi lever på en bomiddag, det er ikke verden, det er i ubalanse. Ja, helt ubalanse. Ja. Men føler du noe som, kjenner du igjen din situasjon med det som skjer ellers i dag? Ja, men vi hadde det kjempefint. Så jeg glemmer ikke den julaften. Så det var jo verre med de som var voksne, for det at mor min sa jo det i ettertid at når hun hørte vi sange julesanger, så satt hun inn på det rommet der og foran vært. Så det var jo litt sterkt for de som var voksne. Men jeg synes de voksne var veldig flinke og gjøre det litt sånn hyggelig for ungene også, sånn at de fikk ikke merke noe sånn lettsted i grunn. Synes det var sånn opplevde jeg det i hvert fall. Jeg var ikke så gammel da. Så. Men så kom jo det her Lofotfesket, vet du, i januar, og da hadde vi jo. Jeg gikk de tre første årene der. Du gikk de tre? Oi, du var så lenge ja. Der, ja. Men jeg var med i barnekoret, ja. Og så han, dirigenten heter Josef Nilsen. Akkurat, han er stav, ja. Jeg trodde det var far til Jesus. Han var gift med en av de kjøkken. Ja, det er ikke det, ja.
Men det sier litt om Finnmark, ikke sant? Altså, vi kommer fra en trespråklig, norsk, samisk og kvensk. Ja. Så det er fantastisk. Norsk, samisk og kvensk. Ja, eller kvensk. Ja, ja. Det er utrolig. Jeg må vel få vise.